Der, ja. Bra, Emil. Mixed martial arts, det en samling av flere forskjellige stilarter innenfor kampsport. Jeg klar! Let the body set the floor, let the body set the floor, let the body set the floor, let the body set the Jeg synes det gøy å teste kroppen, teste hva du kan gjøre, teste styrken din, teste svakheten din. Jeg har fått mindre skader på de to årene jeg har trent her, enn jeg hadde ett år som elitefotballspiller, måtte jeg ha til. Det veldig, veldig hyggelig sammen, vi venner alle sammen. Og som du ser, jeg og Joakim gir hverandre en klem etter vi har slått løs med hverandre, så vi venner alle sammen. Det dessverre ikke lov til å konkurrere i Norge. Når vi prøver å bygge fightere og sånn, så konkurrerer vi stort sett i Sverige og Danmark. Og når de utvikler seg til litt mer profesjonelt nivå, så reiser vi til England og Tyskland. Kanskje Japan og muligens staten også. Det et marked som stadig voksende, og flere begynner å få øya opp for det. Vi har null toleranse i forhold til at de gutta her slåss ut på gata. Nei, ikke noe blått på byen. Vi slåss her,